Nå skal vi legge alt bråk langt bort, for nå skal det handle om Einar Pastorn Iversen. Prestesonen som valgte pianokrakken framfor kontorstolen for over 40 år siden. Det nok mange glad for, sikkert han selv også. For han blitt en levende legende i norsk jazzmiljø. I programmet som følger nå, så tek Iversen trikken fra fortid til nåtid. Dette programmet laget av Knut André Danielsen, og dette hans eksamensproduksjon fra Oppland distriktshøgskole i Lillehammer. Jeg var jo sånn semi-professional da, i mange år, at jeg hadde jobb på kontor og sånn forskjellig, og spilte om kvelden da. Men så husker jeg hadde en jobb på elektrisk byrå, en forferdelig jobb i et kundekartotek. Det eksisterer ikke lenger det nå, det er erstattet av datamaskiner og alt mulig sånt nå. Men jeg satt jo der fra 9 til 4 da, på et svært kontor som mange andre. Og så jeg på klokka første gangen, da var den 8:55, så tenkte jeg nå skal den viseren gå rundt 7 ganger før jeg kan gå hjem. Så gikk jeg rett inn og sa opp, og da kutta jeg alle broer, altså, liksom, da bestemte jeg for å bli musiker på hele tiden. Og det har jeg ikke angret på. Jeg fikk gode anmeldelser i de fleste aviser, ja. Jeg har i sånn ukesbok her, den har du jo sett selv, der står det jo de fleste. Så de fleste, og jeg tror og det som var mest gledelig, det må jeg fortelle, altså. Randi Hultin, hun sendte den platen til Leonard Feather, som du ser, vet hvem er selvfølgelig, som var jo liksom den mest kjente musikkanmelder i Downbeat da, i USA. Og han skriver brev tilbake til Randi at han var veldig imponert over denne platen og ønsket å treffe meg og look forward to meeting me when I come to Oslo og sånn. Men jeg tror ikke han har vært i Norge senere, så jeg har aldri truffet han, så jeg kommer aldri til å treffe han. Men jeg har det brevet her, og det er litt morsomt å ha i hvert fall. Det er sånn som varmer litt da. Det er jo det. Han er jo pianist selv også for øvrig. Leonard Feather. Det er det. Ja. Jeg lurer på om vi skal titte litt på videoen. Ja. Skal vi gjøre det? Det kan vi gjøre. Det kan være moro. Hva har du lyst til å se nå? Ja, hva har du for noe? Monica Settelen, kanskje? Ja, det kunne være veldig moro å se på. Det kunne være gøy.
Once upon a summertime, if you recall, we stopped beside a little flower store. A bunch of bright forget-me-nots was all I'd let you buy me. Once upon a summertime, just like today, we laughed the happy afternoon away and stole a kiss in every street cafe. You were sweeter than the blossoms on a tree. I was as proud as any girl could be, as if the mayor had offered me the key to Paris. Now another winter time has come and gone. The pigeons feeding in the square have flown, but I remember when the vespers chimed, you loved me once upon a summer. Laila, det er Einar her, du. Hei, står til. Ja, nå får jeg kjørt meg her. Ja, det er en fyr som holder på å lave 20 minutters TV-program om meg, vet du. Ja, nå er han her oppe med to lydteknikere og lysteknikere og video og greier, og har vist gamle kutt fra Monica konsert i 60-årene og sånn, vet du. Så det er gøy å se på, vet du. Ja. Jeg har vært i kirken til faren min og spilt og sånn, og alt mulig, vet du. Ja, så nå sitter jeg liksom og skriver R for deg da, vet du. Ja, håper det. Ok, vi får snakke seg. Fint det. Ha det, Laila. Hei. Ja, dette er mye arbeid. Jeg har ikke tid til å løse krysset lenger nå. Men det tar tid å få den ned. Og jeg er ikke så rutinert, for jeg skriver ikke så mye om dagen, så det tar nok så lang tid å skrive hvert arrangement, da. Det gjør jo det. Men det er veldig moro. Ja, fryktelig tilfredsstillende når man hører her på prøvespill første gang og sånn, at det hører at det låter ordentlig, altså. Se bort til, for jeg gleder meg til å komme på helsestudiet i morgen, da. Og få trent litt, grann. For det blir så lite motion ellers, hvis man bare sitter og sitter, da. Ja. Det blir en light. Det er jo greit. Du går på helsestudiet, altså? Ja. Jeg er veldig glad i det. Og det er et veldig fint miljø, som sagt, da, med både jazzmusikere, Bjørn Johansen og Egil Kapstad og Eivind Sandnes går der. Ja, nå er han borte, da. Og så jeg, da. Og så er det jo mange andre kunstnere. Stein Mehren, for eksempel, forfatteren og maleren Frans Widerberg, som er fenomenal og Kari Begto, som jeg har veldig mye glede av å være sammen med. Så der trives jeg godt. Nei, jeg kan ikke ha noe tur være dette her. Jeg angrer litt når de ikke gikk på hele studiet, men jeg skal ta det på torsdag. Da har jeg snakket med Egil Kapstad i telefonen, da kommer han også da. Sikker på det? Ja, da er jeg helt sikker. Ja. Og da er det Blom etterpå da. Det er mulig å dra med hjem til han sønnen min da, med den videoen. Og han har videomaskinen, jeg har ikke det, vet du. Ja.